I de statlige planretningslinjene for samordnet bolig- og areal- og transportplanlegging er det lagt stramme føringer på hvordan lokalsamfunn skal kunne utvikle seg fra, rundt omkring i landet. I planretningslinjens målformulering så heter det at utbyggingsmønster og transportsystem bør fremme utvikling av kompakte byer og tettsteder. I de statlige retningslinjene bidrar mange steder til sterk sentralisering innad i kommunene. Og i Akershus så ser vi dette veldig tydelig. De statlige planretningslinjene har gjennom den eksisterende regionale plan for Oslo og Akershus blitt konkretisert til en 80-20-regel, som innebærer at minimum 80% av bolig- og arbeidsplassveksten i kommunene skjer innenfor prioriterte vekstområder. Disse retningslinjene må vi endre på. Veksten vi ser i Akershus kommer fra Oslo og distriktene, altså fra alle kanter. Jeg har sagt det før, og jeg sier det gjerne igjen, vi trenger ikke alle disse folka. Og det er ingen framtid å dytte folk sammen i små loppekasser med utsikt til naboens vegg uten sol og mulighet for bakkekontakt. Hva gjør dette med folk? Denne politikken medfører at alle da trenger to boliger, de må ha hytta, og vi må bygge vei og infrastruktur begge steder, og vi får inngrep både på matjord og i natur som ikke er framtidsrettet. Kan man ikke bo på hytta? Det lurer jeg på. Det hadde skapt levende bygder, skoler og befolkningsvekst der man trenger det. Vi må planlegge samfunn som er et godt sted å være for alle generasjoner i mange hundre år fremover. Vi i Senterpartiet, vi er et bofast folk, derfor må vi ta et stort ansvar om hvordan vi vil ha det. I regjering kan vi bestemme mye, men disse tingene jeg har snakket om her nå, er det mye kommune- og fylkestingspolitikk i. Vi skal stoppe sentraliseringen, den statlige overstyringen, og ta ansvar for å drive fram et godt lokalt selvstyre. For øvrig så mener jeg at Viken skal oppløses.